God sommer. Takk. Sett ut høsten. Ha det. Ha det. Du må ha en god helg, da. Hva var det? Shit, han falt. Vindusvasker han falt. Akersgata? Det en mann som skyter? På hvilken øy? Vår jobb nå er å handle, og da kan vi gjøre feil. Men den største feilen vi gjør, det å ikke handle. Da dør i hvert fall pasienten. Greit. Vi har luftferie. Er alle klare til å kunne ringe deg? Hypotensiv. Blodtrykk 83 om 30. Mikk Norwegian, og han har kalt kamerin. Har du sett det? Han er norsk. Toril. Det jeg har lest nå, det dreier seg om at muslimer overtar Europa, og hvem som har skylda for det. Cultural Marxists, suicidal humanists, capitalist globalists. Vet du hva det betyr? Jeg skal være med å bekrefte om de er døde. De samlet alle foreldrene inn på et rom. Så kom den politimannen fram og fortalte at det ikke finnes flere som lever. Dette er brevet fra Kunnskapsdepartementet om hvordan vi som skole skal ta imot elevene som er etterlatte. Han skjøyt helt da han overga seg, 1827. Hva tror du han skjøyt på? Jeg ikke komfortabel med dette. Du ikke komfortabel? Nei, jeg ikke komfortabel med det, ikke nå. Det 30 minutter, Peter! Politihelikopteret sto klart, og mannskapet var tilgjengelig rett etter terrorangrepet mot regjeringskvartalet. De ble bedt om å vente. Det var veldig lett å sitte inne i Oslo og være etterpå klok. Og i dag får vi vite at ABB er utilregnelig, og hva betyr det? At han er for syk til å straffes, kanskje? Det får man jo til å begynne å lure på om hvorfor så mange mennesker kan miste livet sitt uten at noen er ansvarlige. Personell på vei opp til 3! 9! Dette er 3! Personell på vei opp! Hei! Stopp! Hei. Jeg er så lei deg i dag. Vil du gå hjem, eller?